Pasientens beste med bedre kvalitet i helsehjelpen og bedre pasientsikkerhet er målet for alt vi gjør i helsesektoren. For å nå målet er det helt nødvendig å utnytte muligheten for effektiv og sikker registrering og deling av pasientinformasjon som den moderne IKT-mulighetene gir. Regjeringens forslag til ny pasientjournallov og ny helseregisterlov vil åpne for nye, bedre og sikrere løsninger utvikles og kan tas i bruk. En følge av økt spesialisering og samhandling er at flere virksomheter er løpende involvert i behandlingen av en og samme pasient. Dette har skapt nye og større behov for å dele pasientopplysninger som dagens lovverk ikke tar høyde for. For dårlig informasjonsdeling i helsetjenesten har i lang tid ført til for dårlig pasientbehandling. Sømløs informasjonsutveksling mellom helsepersonell er en forutsetning for å lykkes med reformarbeidet som denne regjeringen har satt i gang på flere områder. Pasientjournalloven vil legge til rette for at helsepersonell har tilgang på relevant og nødvendig informasjon når de trenger det, for å gi pasienten best mulig helsehjelp. Journalen skal knyttes til pasienten, ikke til den virksomheten der pasienten tidligere har fått helsehjelp. De færreste ønsker å dele alt med alle. Vi vil ikke at uvedkommende skal ha tilgang til helseopplysninger om oss selv, men vi får ikke et godt personvern ved å gjøre det vanskeligere å dele informasjon mellom personer som trenger det for å gi best mulig helsehjelp. Vi foreslår ikke at flere pasientopplysninger skal kunne deles. Det som er nytt er måten opplysningene kan deles på. Dersom et sykehus eller en fastlege har moderne elektroniske pasientjournaler med høy sikkerhet ved delingen av opplysninger, kan de velge å gi helsepersonell direkte tilgang til opplysninger som er nødvendige for å gi pasienten helsehjelp på et annet sted. Bare de som trenger det skal få se og bruke opplysningene, og bare i forbindelse med at pasienten har oppsøkt helsehjelp eller får administrere slik hjelp. Pasienten skal, som i dag, har rett til å se hvem som har sett opplysningene, og til å motsette seg at de deles med andre behandlere, og selvfølgelig så gjelder taushetsplikten. Pasientjournalloven vil være et av mange skritt i veien mot regjeringens visjon om en innbygger, en journal. Her har vi flere parallelle prosesser, blant annet om standardisering, strukturendring og utvikling av nye og bedre journalsystemer. Når vi har utviklet systemene og vurdert ulike løsninger grundig, vil vi legge frem et nytt forslag om en nasjonal journalløsning som samler alle pasientenes helseopplysninger. Vi trenger helsedata for å behandle hver enkelt pasient, men også for å få mer kunnskap om årsaker og forekomster av sykdommer, hvordan de utredes og behandles, og hva slags resultater ulike behandlingsmetoder kan gi. Den nye helseregisterloven vil gi enklere og mer effektiv tilgang til bruk av helsedata for å få den type kunnskap. Loven åpner for å etablere helseregister der den enkelte kan motsette seg at det står opplysninger om de i registret. Da vil vi kunne samle nyttig kunnskap samtidig som den enkelte selvbestemmelsesrett respekteres. Men den type register kan bare etableres dersom registret er viktig og at det ikke er mulig å basere register på den enkelte samtykke. Representanten Tove Karoline Knudsen refererte til en del av mine synspunkter i denne type spørsmål for en del år tilbake. Og det er helt riktig. I denne type spørsmål har både jeg og Høyre beveget oss. Men jeg vil si at i forbindelse med Stortingets behandling av stortingsmeldingen «En pasient, en journal», og i forbindelse med saken om kjernejournal, så han at Stortinget hadde en annen type holdning til denne type spørsmål enn det han hadde i forrige, altså stortingsperioden før det igjen. Og det er grunnen til i dag og takker tidligere helseminister Anne-Grete Strøm-Eriksen for å ha i gang sagt et viktig reformarbeid på dette området. Den nye pasientjournalloven og helseregisterloven vil åpne for nye og sikrere løsninger, slik at den enkelte pasient får bedre helsehjelp og får utvikle helsehjelp det beste for pasienten. Så er det viktig at vi tar personverndiskusjonen fra papirsamfunnet til det digitale samfunnet,
og ser de mulighetene for styrket personvern som det økt ny digitalisering innebærer. Skifte, Tove Karoline Knudsen. Ja, president, det er bra med erkjennelser. Det trenger vi alle å gjøre fra tid til annen. Men til tross for enighet om det meste, det er eiendommelig at regjeringen ikke sier et ord om hvordan en omfattende utrulling av private helsetilbud skal kunne forpliktes en felles IKT-plattform. Høyre og FRP sier i denne merknaden til proposisjonen at det skal utredes i forbindelse med fritt behandlingsvalg, og jeg leste som sagt høringsnotater for ordningen som kom i går. Der sier man jo rett ut at stadig flere tilbydere, altså uten avtale med det offentlige slik vi har i dag, er en utfordring både for pasientsikkerhet og personvern. Og statsråden vil sikkert si at dette skal utredes, men mitt spørsmål er, kan helseministeren slutte seg til intensjonen i de forslagene som Arbeiderpartiet, Senterpartiet, SV og Venstre legger fram, at private tilbydere skal levere gode og fullstendige helsedata til offentlige registre, skal bidra til ambisjonen om en innbygger en journal, skal ha trygg og sikker håndtering av pasientopplysninger, og hva er grunnen til at regjeringspartiene ikke støtter de forslagene, slik det fremkom i Ja, president, det vil ikke være nødvendig for regjeringspartiene å stemme for disse forslagene, fordi jeg regner med at regjeringspartiene har tillit til at dette blir utredet av regjeringen. Og det kom også fram i det høringsnotatet som vi sendte om fritt behandlingsvalg i går. Og der en kan si at den enkle tommefingerregelen er at det vil gjelde de samme kravene for private tilbydere i fritt behandlingsvalgsordningen, så gjelder for de private tilbyderne som har anbud i dag, og som også forstår at Arbeiderpartiet er enige i at en viktig del av det offentlige helsetilbudet, at også private som har anbud deltar i dag, og der stiller en krav om den type deltakelse. Helt ja, det vil bli stilt krav om dette, og dessuten så er det jo sånn at både pasientjournalloven og helseregisterloven gjelder offentlige og private virksomheter, og reglene om behandling av helseopplysningene er de samme for private og offentlige virksomheter. Det avgjørende er hva noen oppgaver som utføres, om de omfattes av lovens virkeområde, og ikke om oppgaven utføres av offentlige eller private aktører. Ketil Kjenseth. President, statsråden refererer til at Høyre har beveget seg i det spørsmålet her. Jeg vil også si at Venstre har faktisk beveget seg, fra at vi ønsket pseudonymisering av alle personopplysninger, for eksempel. Så vi erkjenner jo at det er å trekke det for langt. Så er det også sånn at i de opplysninger vi nå skal forvalte, det er en stor mengde informasjon, og i dag så er det veldig ulik forvaltning, og det er mange ulike typer som gjør til at vi er skeptiske til at det har godt gjort i dag, at vi har en forvaltning som er i stand til å håndtere det her. Og da er spørsmålet til statsråden, er det sikkert nok når det er kjøpt inn? Eller er det sikkert nok når alle aktørene som skal forvalte systemet har fått den opplæringen som er tilstrekkelig for å håndtere all den sensitive personinformasjonen? Statsråd Høie. Ja, president, jeg er helt enig at Venstre har beveget seg også, og mitt innlegg så sa jeg at min oppfatning var at hele Stortinget bevegte seg i forbindelse med behandlingen av en pasient og en journal, og neste omgang spørsmål om kjernjournal, og nå behandler vi en viktig sak også, der jeg oppfatter det er bred tilslutning til veldig mye av det som foreslår. Så er det jo sånn at lovverket setter rammer også for utviklingen. Og hvis vi skulle ha gjort det sånn at vi ventet til alle IKT-systemene var helt på topp før vi innførte nytt lovverk, så hadde vi latt de som var sist ute få lov til å bestemme farten. Ved å legge lovverket, men med klare krav, så har vi også noe som virksomhetene må strekke seg etter når de skal utvikle sine nye IKT-systemene. Men det er sånn at det for eksempel å utveksle informasjon mellom virksomheter, det får han ikke lov til før han tilfredsstiller lovens krav. Og vi vil også, blant annet på innspill fra datatilsynet i høringsrunden, lage en egen forskrift med egne krav om dette.